folkens, jeg er DJ Dan, skal lage litt stemning her utover kvelden. Kjører i gang sånn smått med denne låta her. Det blir sendt ut småflasker med Bacardi Razz rundt i lokalet. Jeg pleier å drikke den kald. Pynt med en liten lime for å sette prikken over Bacardien. Bare et lite råd fra meg. Apropos råd, var en tur til den greske øya Rhodos i 96. Meldte meg på en tur med en partybåt en av dagene der nede. Det var ikke akkurat stille ombord når de kjørte i gang denne låta her. Der var det full guff og god kok på bølgen blå. Kjørte litt øyekontakt med en jente der. Belinda. Kjøpte to sambuka til henne. Hun takket høflig nei. Hun var på jobb. God arbeidsmoral, det liker jeg. Mange flotte minner fra den turen. Spesielt gikk folk bananas etter denne låta her. Vær så god. Jeg er faktisk en av få utvalgte som ble plukket ut til å være med på en liten lek ombord. Bananspiserace. Vi ble paret opp to og to. Jeg ble paret opp med en som het Gjøran. Ikke bra. Bananspiserace kunne faktisk Belinda være med på og ble paret opp med en veltrent tysker. Han ble faktisk kåret til Mr. Booze Cruise senere på kvelden. Vel fortjent. Gratulerer. Ble også god skratt senere på shottestafetten. Jeg vil takke alle folka som har vært med å lage liv og vaffelrøre her i kveld. Nå blir det litt andre saker. Reklame. Vi ses etter pausen, folkens.